Ok, velkommen igjen. Har dessverre hatt en relativt røff uke. Så vi mistet 2 timer som vi skulle hatt forrige uke. Foreslår at vi tar dem igjen på den kommende onsdag. Kommer til å legge ut på Facebook og Fronter at vi kjøre forelesning da. For at jeg har lagt ut timeplan, nei, forelesningsplan som dere sikkert har sett, og øvingsplan. Håper det ser greit ut. Hensikten var at dere får litt oversikt i forhold til fremdriften i faget. Men det er ganske tight schedule. I forhold til at øvingene er relativt vanskelige, tunge, store, og mye regning på etter hvert. Derfor så trenger vi den tida vi har. Hvis det noen spørsmål angående forelesningsplan eller øvingsplan, så er det bare å spørre på Facebook eller sånne ting. Så på grunn av at jeg kommer til å kjøre forelesninger nå på kommende onsdag, så har jeg bestemt at første øving ikke skal være obligatorisk. Hadde også lovt dere egentlig 6 øvinger, men det blir 7. Men den første nå blir da ikke obligatorisk øving. Og det er fordi at det er en mer teoretisk oppgave, som bare omhandler begrepene som vi har vært gjennom hittil, og til og med i dag. Den blir lagt ut i løpet av dagen. Og hensikten med den er mer eller mindre at man repeterer litt bare. Slik at man får dette her inn, slik at de slipper å ta det opp senere steg når de knytter ting sammen etter hvert som vi går videre i faget. Man kan selvfølgelig levere inn hvis man ønsker det. Da blir det rettet. Men det er altså ikke obligatorisk den første øvingen. Også fordi at jeg skal komme i en viss fase her, så måtte jeg kjøre slik at vi har 1 uke. Ja, det blir jo 2 uker nå da. Så neste øving blir lagt ut den 9. februar. Det er for at den blir av en helt annen natur, da blir det mer regning, og vi trenger derfor en ekstra uke på å gå gjennom stoffer, rett og slett. Håper det høres greit ut. Da, alle tilfeller så legger ut på Fronter og Facebook at vi har forelesning på onsdag, i tillegg til fredag. Så denne uka her blir litt mer forelesning enn vanlig. Men vi har jo startet relativt light, så håper vi takler det. Okay. Har også kommet litt skjevt ut med tanke på kompendiet. Har vært relativt nede for telling i de siste 5-6 dagene. Så jeg jobber så fort jeg kan med det, men samtidig så er det viktig at det har en viss kvalitet. Derfor så kommer fortløpende i løpet av denne uka her. Kommer til å jobbe veldig hardt med å få denne på plass, slik at dere har bakgrunnsstoffet også for det vi har gått gjennom nå. Ok, litt repetisjon. Siden vi har hatt litt stund nå siden siste gang, så er det alltid godt å repetere litt. Vi har, som dere ser, vi går gjennom et oversiktsbilde som skal på en måte, så vi får et oversiktsbilde hvor logistikken kan deles inn i. Det er en splitt og hersk metode. Hvis vi skal svare på alle logistikkspørsmål på en gang, så blir det veldig vanskelig.
det man gjør at man deler opp forskjellige deler, hvor hver enkelt del har en viss, har en spesiell oppgave. I tillegg så har vi også lært at beslutningshierarkiet spennes over svært stort tidshorisont, og gjør det meningsfylt å dele beslutningene i forskjellige nivå. Da snakker vi om det strategiske nivået, og det ser vi ved at man har en horisontal stiplet linje. Toppnivået er det strategiske nivået. Middelnivået er det som kalles for det aggregerte nivået. Og det nederste nivået kalles det operasjonelle nivået. Svært, svært viktig logistikk i produksjons- og lagersammenheng. Man må alltid vite, hvis vi sier hvor mye har vi på lager, så må du alltid tenke, ja, på hvilket nivå er det du snakker om? Snakker du om fullt aggregert nivå? Snakker du om på familienivå, eller snakker du på enkeltproduktnivå? Disse tingene kommer igjen og igjen i en bedrift. Og det er fordi at de fleste bedrifter, spesielt IT-systemene, følger denne oppdelingen her. Så hvis man begynner å jobbe i en bedrift hvor du har stor produksjon og lager, så kjenner man igjen disse modulene her. Da er det veldig, veldig greit å vite hva hver enkelt står for. På toppnivå, på strategisk nivå, så er det min. Tenkte på hvem i alle dager er det som holder på å glemme. Asmund. Beklager for det. Det var min mentor som ikke har lært seg når jeg har time. Skal vi se. Ja. På øverste nivå så har vi demand management som omhandler etterspørselsprognoser. Salget vårt. På aggregert nivå, og også gjerne på disaggregert nivå. På andre siden så har vi ressursplanlegging, som på strategisk nivå omhandler beslutninger som for eksempel hvor mange lager skal vi ha, hvor mange maskiner skal vi ha, hvor skal lagrene være, og så videre og så videre. Strategiske, typisk investeringsspørsmål. Tas på strategiske nivået. De to til sammen blir input i det vi kaller for den aggregerte produksjonsplanleggingen, som er da den på toppen. Og den aggregerte produksjonsplanleggingen svarer gjerne på spørsmål og beslutninger som spenner over et kvartal til halvt år. Og det er typisk er hvor mye overtid skal jeg bruke, hvor mange skift skal jeg kjøre, hvor mye lager skal jeg ha på aggregert nivå, hvor mye skal jeg produsere på aggregert nivå. Og vi husker et veldig godt eksempel på aggregert nivå er når vi ser for oss at Coca-Cola skal produsere, så kommer det an på om de ser på brus som et produkt, eller kanskje alle halvlitere som et produkt, eller enkeltsorter, som for eksempel Fanta eller Sprite. Her ser dere den tredelte fordelingen veldig klart, men det er opp til hver enkelt bedrift å definere disse aggregerte nivåene selv. Men ofte er de veldig, veldig greit å finne rett ut fra produktstrukturen.
den aggregerte produksjonsplanen skal da gjerne disaggregeres til en masterproduksjonsplan. Og det ser vi ved at det går i pil fra aggregert produksjonsplanlegging ned til masterplanlegging. Hvor vi har disaggregert etterspørselen fra typ gjerne familier til enkeltprodukter. Og da snakker vi gjerne om serie av enkeltprodukter. Så her ligger det som kalles under masterproduksjon, så ligger gjerne det som kalles for serieproduksjonsplanlegging. Hvor mange Coca-Cola flasker skal jeg produsere i serie? For det gir ikke mening å helt på å switche hele tiden. I tradisjonelle produksjonsbedrifter så har vi gjerne et produkt som er sammensatt av et visst antall deler. Og da kommer vi ned til det som kalles for MRP, som er kanskje den mest tradisjonelle modulen i et ERP-system. Det er den modulen der alt starter gjerne. Styring av hvordan man bygger produkter fra komponenter eller råvarer. Og da handler det her om hvordan du skaffer inn råvarene i tide, og du må alltid tenke på ledetiden, sant? Hvis du skal være ferdig til fredag som kommer, og du trenger 5 forskjellige deler til å bygge produktet ditt, så må du sørge for at du har de 5 delene på plass i det du skal montere dem. Det er gjerne et godt eksempel her er Brunvoll, som gjerne monterer en stor propell. Og da trenger de et sett med deler. De trenger motoren, de trenger tunnelen, de trenger styringssystemet, og for å bli ferdig så må de ha alle delene på plass, ikke sant? Samtidig. Relativt samtidig. Hvis ikke så må den, hvis du mangler en del, så må du sitte og vente på den delen. Og da går tida, og det er et stort tap, sant? Så her er det gjelder å time inn alt sammen. Og gjerne så driver man produksjon av deler også. Enten så kjøper vi inn, enten så outsourcer vi, eller så lager vi også våre egne deler. Brunvoll for eksempel er en bedrift som lager veldig mange av sine egne deler, og har derfor en stor maskinpark, hvor de ikke bare sitter og lager sluttprodukter, men de lager også alle de små enkeltdelene i propellene. Et annet eksempel er verftsindustrien som sådan, hvor man lager båter. Men den har jo skiftet litt nå, hvor outsourcing har blitt mye viktigere. Og da må vi spesielt ta sikte på usikkerhet rundt ledetider, ikke sant? Hvis vi ønsker at hele skroget skal bli lagd i Sør-Korea, så for å bli ferdig med båten, så må jo skroget kommet til Norge. Der har du en stor jobb for å time in, og da er det vesentlig da, at de holder sine løfter da. Og dette kalles MRP-planlegging. Vi planlegger rett og slett når vi skal ha delene, eventuelt hvor mye lager vi skal ha hver enkelt av dem. Og MRP-plan, ser dere det, at den er ganske, den toucher flere av andre modulene. Og sist så var vi innom det vi kalte for Bills for Materials, som er på mange måter en produktstruktur. Den viser da hvilke deler et produkt er bygd opp av. Det skal vi komme litt tilbake igjen til i neste time også. Man skulle tenke at det er en produktstruktur, er jo rett og slett sånn som det her, ikke sant? Hvis du har en stol da, så består den av bein, plate og rygg.
Og den har gjerne fire bein, hvis det er en OK-stol. Ikke plute, men plate. Denne strukturen her kan i prinsipp i mer kompliserte produkter så kan man bygge nedover her, sant? Og da husker vi da at vi var inne om det vi kallte for bullwhip-effekten. Og bullwhip-effekten er jo nettopp det at antall komponenter eksploderer i det vi begynner å gå nedover her, sant? For har vi 10 av dem, så må vi ha 40 av dem. Ikke sant? Og hvis Bills of Materials blir på så et større trestruktur, så eksploderer det i enden. Det betyr med andre ord, liten feil vi gjør her, selv om den er liten, så får vi store feiler i helt nederst i komponentene. Og hvordan er det man tar høyde for den type ting, tror dere? At det er store, at de mindre delene må vi plutselig ha fryktelig mange av. Jo, man holder gjerne veldig høye lager. Ikke sant? Store lager for å ta høyde for store svingninger. Builds for materials skulle man tro er en enkel sak. Det er det ikke alltid. Det kommer av at det er ikke alltid produktet er så veldig standardisert, sant? Man har ofte produkter som kan være spesialdesignet, sant? Kunden ønsker noe helt spesielt. Da må vi gjerne ha en ingeniøravdeling som for eksempel tegner produkter for det. Typisk dette her er verftsindustrien igjen, som skal lage en båt, men båten er jo ikke standardisert, sant? Den er bestilt. Den er konfigurert, og kunden har et ønske på hvordan den skal se ut. Bills of Materials er ikke ferdiglagd. Man må bruke en viss tid med ingeniørarbeid før man får på plass Bills of Materials. Først når man har Bills of Materials, da kan man starte produksjonsplanleggingen. Det er jo et problem, ikke sant? For hvis dere tenker det at sånn som på Brunvoll for eksempel, så tar ingeniørtida gjerne en måned, to måneder, med veldig stor svingning. De har ikke helt oversikten hvor lang tid det tar, sant? For det er et intellektuelt arbeid, sant? Og det som skjer da, er at ledetida begynner jo allerede å gå, da, ikke sant? Man spiser jo opp av tida si, da. Hvor man skal lage alle disse komponentene og sånt, som man venter på skal bli lansert fra ingeniøravdelingen. Dette er en klassisk problematikk, hvor produksjon maser på ingeniørene sine. Når blir du ferdig? Vi skal lage dette her. Jeg har jo ikke peiling hva jeg skal lage nå. Nå må ikke bli ferdig. Vi skal levere snart. Og da begynner det å kollidere, og man kommer i tidsnød. Typisk situasjon i den bransjen der. Da har vi kommet til dags dato. Tok litt tid, men greit å bruke et kvarter på det for å bare repetere litt. Hvis dere føler at det blir for mye tesje, så går det an å si det, så kan jeg gå litt fortere frem av og til. Da har vi kommet til det som kalles for CRP, eller Capacity Requirements Planning. Der. Og manglet et godt ord for det. Kapasitetsplanlegging, kan det jo være. Planlegging, planning. Men det er en annen grunn til at de bruker disse engelske ordene, bare for å klare over det.
Når du kommer i en bedrift, så sliter de ansatte med akkurat det samme. Har ikke relativt gode norske ord på disse modulene dere eventuelt må jobbe i, ikke sant? Og da kommer ordet CRP rett opp, sant? Som en del av en større system. Da kommer de engelske ordene, da. Så det er ikke så dumt å nevne dem likevel, da. Men vi kan kalle det for kapasitetsplanlegging på norsk. Det okay. Og det er typisk i MRP, da, er at når vi skal den planleggingsrutina som brukes i MRP, da, er jo ekstremt komplisert. Så man gjør forenklinger. Og en av de forenklingene man gjør, er at når man planlegger anskaffelsen av komponenter, så tar man ikke høyde for kapasiteten. Så det vil si altså i det forrige leddet, hvor vi snakket om MRP, i den modulen her, den tar ikke høyde for hvilken kapasitet vi faktisk har. Så da kommer spørsmålet, hva er kapasitet? Det er jo et veldig... Det er jo et veldig vitt begrep, og mange har forskjellige... Er det noen som vet hva kapasiteten i et fly er? Noen som har en idé om hva er kapasiteten i et fly? Riktig. Du må ha et visst antall folk, ikke sant? For at før du kan... før det er lovlig å kjøre flyet, på en måte. Er det en annen form for kapasitet? Bremse. Mm? Bremsekapasiteten på fly. Mm. Mm. Men har dette her noe... Begge to er jo rett, men har det noe med selve produktet å gjøre? Altså hvis de skal liksom si at jeg skal ha 20 deler av den her, ikke sant? Er da kapasiteten sprengt? Hvis de kommer med bestilling med jeg skal ha 100. Jeg skal ha 100 enheter, ikke sant? Så kan jo bedriften komme og si tilbake igjen, ja, men vi har ikke 100. Vi har ikke mulighet til å lage 100. Vi har mulighet til å lage 50. Ikke sant? Da er ikke akkurat de to kapasitetsbeskrenkningene veldig utslagsgivende, ikke sant? Hva er det som er utslagsgivende hvis de har et samme case i flybransjen? Fra Molde til Oslo. Så sier Molde fotballklubb, eller kanskje en enda større klubb, ja, vi skal reise ned til cupfinalen, sant? Vi er 300 stykk. Hva sier SAS da? Har de plass til 300? Nei, sant? Da, i kapasiteten i et fly er gjerne sett på som antall seter i flyet. Ja. For det er det, som har med kunde, det er det som kobler opp mot hva en kunde kan bestille, ikke sant? Altså etterspørsel. Så hvis antall seter er 200 i et fly, så er kapasiteten 200 i det flyet. Og hvis noen da bestiller 201 personer, sant, så har de et problem. Da må de enten gjøre sånn som de gjorde ved cupfinalen, lage flere avganger, ikke sant, enn det som er vanlig. Så der er jo et kapasitetsbegrep, er da der antall seter. I en vanlig produksjonsbedrift som for eksempel en brusfabrikk da, som bare produserer Coca-Cola eller Santa, hva er kapasiteten der, tror dere? Hva er det som setter standarden i forhold til hvor mange colaflasker jeg kan produsere i løpet av for eksempel en tid? Ja, det er ofte sånn at man bruker tida du har til rådighet som en kapasitets... som kapasitet, sant? Hvis
Hvis Oskar Sylte skal produsere brus, så har de hver dag en viss tid tilgjengelig for å produsere brus, sant? Det setter en restriksjon. Og i tillegg så har de da sagt hvor mye, har de lagd planer for hvor mye overtid vi skal bruke, og hvorvidt vi kjører skift eller ikke. De spørsmålene er allerede besvart i den aggregerte planleggingen, sant? Så det er ikke det vi prøver å svare på her, eller er det det? Jo, vi svarer på det samme spørsmålet, men nå i et mer nøyaktig mål, sant? Vi er ikke på familienivå lenger, nå er vi på komponentnivå, sant? Så vi må hele tiden ta høyde for kapasiteten, men kapasiteten kommer gjerne i antall timer, ikke sant? Tilgjengelig. En maskin bruker så lang tid på å lage en komponent. La oss si at den bruker 2 timer på å lage en komponent. Vi har 8 timer tilgjengelig for å bruke den maskinen. Vi kan bare lage en komponent om gangen. Det betyr da har vi kun mulighet til å lage 4 komponenter i dagen. Ikke sant? Det skaper kapasitetsbegrensningene. Denne her, leddet her, er et input til MRP-en, hvor vi forsøker å tilpasse MRP-planen til gitt kapasitet. Legg merke til at ordet er gitt kapasitet. Det er en liten strek under det. Det betyr altså vi har gitt en viss kapasitet. Beslutninger om hvilken kapasitet vi har gitt, det er tatt på et høyere nivå, på det strategiske nivået. Vi kan ikke endre det her og nå, sant? Så vi har gitt en viss kapasitet. Nå er det omgjør å prøve å finne en MRP-plan som oppfyller den. Og hvis dere ser, så ser dere det at det går en pil ned til Material and Capacity Plan, altså det som kalles for Job Pool, som går opp til Capacity Planning, og som går inn til Material MRP. Ser dere det at det ser ut som en liten syklus, ser dere det? Og det stemmer. Så disse der 3 henger veldig godt sammen. Gjerne syklisk planlegging. Det betyr med andre ord at vi kjører gjerne noen runder fram og tilbake der, hvor man sjekker at kapasiteten er oppfylt. Hvis den ikke er oppfylt, opp, endre MRP-en slik at den er oppfylt, lansere det som kalles for job pool, sjekke kapasiteten igjen, er den oppfylt hvis ikke på nytt igjen. Og sånn går det fram og tilbake, inntil man har funnet en plan som man vet forholder seg til kapasiteten i bedriften. Så med det så har vi allerede tatt den biten der. Material and Capacity Plans. Som er egentlig bare en er bare resultatet fra MRP. Så det er ikke en planleggingsmodul i seg selv. Planleggingen foregår i MRP-modulen. Men for å vise den sykliske sammenhengen her,
så er den lagt ut som sin egen modul, material, job pool som vi kaller det. Det er en, det som kalles for en allokering. Noen som vet hva ordet allokering betyr? Også et veldig mye brukt ord, spesielt når vi kommer ned på det nivået vi er på nå. Noen som vet hva ordet allokering betyr? Kom fra engelsk da. Så. Det er englifisert norsk ord. Det betyr at vi tilordner. Tilordne en jobb, gjerne en komponent, da, men det kalles gjerne en jobb, til en periode. Og det er jo sånn da at man skal gjerne ha lagen, man har en viss horisont, sant, som man planlegger innenfor. Og av og til så kan antall komponenter bli mye større enn det vi har tilgjengelig i den horisonten, sant? Det vi har mulighet til å lage den horisonten. Da må vi rett og slett velge hvilke jobber skal være med i den perioden her, og hvilke skal vi ta i neste periode, ikke sant? Det er et valg. Og det kalles gjerne en allokering, tilordne. Et valg. Hvorvidt en del, eller en komponent gjerne, kaller det. Skal produseres i denne periode eller ikke. Og da kan dere tenke dere da at det er sånn vi på en måte, den er noe syklusen mellom MRP, jobbpoolen og CRP, den er jo sånn at hvis ikke du har nok kapasitet, så tar du den ut av poolen, sant? Så gjør du replanlegging hele tiden. Inntil du har fått en plan som man ser fungerer. Så de tre henger egentlig ganske sammen. Og det kalles gjerne allokering. Og det ser dere også når vi kommer lenger ned der, at det ordet allocation kommer da. Allocation, allokering. Et viktig begrep som vi kommer til å ta opp igjen flere ganger. Det var jo... Ja, tydeligvis ikke helt. Fikk ikke den her noe on-hand scheduled receipts. Fikk ikke den til å bli rød da. Men jeg kan zoome heller. Oi, det var feil zooming. Så nå ser jeg på det som kalles for on-hand and scheduled receipts. Kan gjøre det litt større. Og legg merke til at det er også en input i MRP-planen. Og legg merke til hvor sammensatt denne MRP-planen er. Og det er jo litt av årsaken til at det er kanskje den mest tradisjonelle modulen. Det var der folk startet å lage disse planleggingssystemene sine. Hvorfor det? Åpenbart var jo her folk sleit mest da.
Hvis man bommer der, så bommer man stygt, sant? Og kalles det on hand. En scheduled receipt. Okay. Når vi snakker om dette bildet her, så er det to forskjellige typer moduler, sant? Det kan enten være en planleggingsmodul, eller så kan det være det som vi kaller for en styringsmodul. Sant? Control betyr styring, planning er planning, sant? Og det alle de modulene her, enten så er det en planleggingsmodul, eller så er det en styringsmodul. En styringsmodul omføringen av planen går, ikke sant? Og vi håndterer jo begge deler her. Og on-hand scheduled receipts, det er en styringsmodul. Og legg merke til at den on-hand scheduled receipts, den har en pil fra job release som vi skal komme til etterpå. Noen som har en idé om hva det er? On hand and scheduled receipts. Det er ikke så funnet på seg ordet her, bare så det er sagt. Men noen som har en idé om hva det er? Er noen som har hørt om WIP? Uten H? Det kalles for work in progress. Etter at vi har bestemt hvilke jobber vi skal gjennomføre i en periode, så kan vi gjør en såkalt job release. Kommer til den. Men da kan vi tenke så at vi i den perioden vi er i, så husker dere at vi har nødt til å planlegge for neste periode, sant? For det er en rullende planleggingshorisont, husker dere det? Rullende planlegging. Husker vi snakket litt om det siste time? En plan, sant, er for en viss periode, men vi må jo starte å planlegge neste periode mens vi er i inneværende periode, sant? Og det er en slags overlapp der. Sant? Vi må passe på at de tre siste dagene så er det en overlapp mellom planene. Og on-hand and scheduled receipts, det er rett og slett hvor mange komponenter som er under produksjon, men vi er ikke ferdig med det, sant? Work in progress. Jobber under produksjon. Og det er da input i MRP. Ser dere det? Så det er med andre ord ingen planleggingsmodul i seg selv. Det er en styringsmodul. Vi har nødt til å vite hvor mange, hvis vi tar for eksempel Brunvoll sitt case, hvor mange trøstere er under produksjon, sant? Når vi starter en ny planleggingshorisont. Hvis planleggingshorisonten er på en måned, da. Jeg tror det er 14 dager forresten, når jeg tenker gjennom. 14 dager er en planleggings... er denne MRP-planen på.
Men når da vi skal planlegge neste 14 dagene, så må vi ta høyde for at vi jo ikke nødvendigvis ferdig med alle de propellene som allerede underveis i produksjon. Og når vi skal planlegge MRP-plan, så må det være input i den planen. Det blir på en måte det initielle workloaden vi har, i tillegg til de nye som kommer. Derfor så er det da et pil opp til MRP fra on-hand scheduled receipts. Så den modulen der er altså ingen planleggingsmodul, men det er rett og slett en styringsmodul. Så kommer vi til det som kalles for, nå kan jeg sikkert, der kommer den. Legg merke til det at vi har kommet til, altså innkjøp, innkjøp, det som gjerne kalles for purchase. Og nå har vi kommet til det operasjonelle nivået. Ser dere at nå har vi kommet under den siste stipla linja. Operasjonelle nivået betyr rett og slett, her driver vi på med real stuff. Nå er det ikke noe aggregert lenger, nå er det faktisk ordre som foregår, faktisk behandlinger i produksjonen som foregår. Og innkjøp er jo selvfølgelig en operasjonell handling, og kommer ifra allokeringen av jobber. Så det er jo da venter på MRP-plan. Og job pool, altså allokeringer. Ikke sant? Vi har en MRP-plan. Den planen vi må allokere til de forskjellige periodene. Da har vi faktiske ting som skal gjennomføres i bedriften. Og med en gang vi har bestemt det, så og det første da, at vi kan gjennomføre eventuelle innkjøp, sant? For da ser vi behovet, vi leser av hvor mye vi har på lager, av hver komponent. Da får vi et behov i den perioden der, hvor vi kan gjennomføre faktiske bestillinger. Og ofte så, ta for eksempel i Brunvoll sitt case, så er det sånn at innkjøpere blir gjort i to faser. Først så når man har en ordre, ikke sant, og man skal produsere en propell, så er det sånn at man har noen standarddeler, men så har man også noen spesifikke, kundespesifikke deler, ikke sant? Så Brunvoll jobber jo veldig mye med å standardisere produktet sitt mer og mer, men samtidig gi mest mulig fleksibilitet til kunden, sant? Så gjerne med en gang, på et tidlig tidspunkt, så sender de avgåre en bestilling på deler som de vet de i prinsippet må ha. Og da er det gjerne råvarer som de skal bygge flere komponenter av. På andre siden så venter de til ingeniøravdelingen har lagd den komplette bills of material. Når de har det, så kan de gjøre de resterende innkjøpene. Og da er det åpenbart at det er større risiko på de som kommer i runde to, for da har du tøffere tids. Da har det gått en del tid, sant? Det har gått 1-2 måneder, fordi at ingeniørarbeidet har pågått.
Og da har du større press på de delene der, sant? Men innkjøpet sitter og venter på at man har faktisk planlagt det i bedriften. Man har noen beslutninger her, og da er det gjerne innkjøpsmengde, selvfølgelig. Ikke sant? Hvor mange komponenter skal jeg kjøpe? Hvor leveringsdato? Det er veldig viktig. Hvorfor kan vi ikke bare si ja så fort som mulig? Altså, hvorfor har vi en leveringsdato? Jeg kunne jo bare alltid sagt at når jeg bestiller, så vil jeg gjerne ha det så fort som mulig. Hvorfor er det viktig med en leveringsdato? Hvorfor er det sånn at når jeg bestiller noe, så skal jeg ha det faktisk, jeg skal ikke ha det om 3 dager, jeg skal ha det om 7 dager. Hvorfor kan det være viktig? Riktig, han må stå og vente. Eller hvis du skal ha den på fredag, men han kommer på onsdag, sant? Så er det 2 dager der du må stå og vente. Hvorfor er ikke det bra at han kan stå og vente der i 2 dager da? Er ikke det liksom, ja, vi føler oss, han er nå her i hvert fall. Det er kjekt, sant? Topp. Da vet jeg at vi kan i hvert fall, den delen kan vi bruke. Men det er ikke alltid at du ønsker det. Ja, det har jo med kost å gjøre da. Det lager det, ikke sant? Hvis du har den 2 dager, så har du lagret den delen i 2 dager, ikke sant? Det er en kost. Lagerkostnaden er dyr. Tillegg. Så man kan gjerne tenke på den her som lager, som kobler mot lagerkostnaden. Hvilket tidspunkt vi har bestemt oss for at den skal komme, vil eventuelt påføre oss lagerkostnader eller ikke. En annen faktor som også er viktig da, er at du må faktisk ha plass til den. Sant? Det er ikke alltid man har plass til den heller. Og hvis man ikke har plass til den, da må man vente til man har plass, sant? Helst. Så da kaller vi det gjerne for lagerkapasitet også. Ok, vi tar en pause nå, serien. Vi har jo kommet over tida.